til rød løp. Jeg visste at du skulle gjøre det, derfor jeg speilet den. Ja, jeg spyttet ikke, men jeg gjorde den. Ok. Vi har vært i Bergen. Det har vi. Det var sol til og med i regnbyen. Gullruten, det var veldig gøy. Det var utrolig gøy. Jeg er fortsatt sliten. Ja, fest som gikk over litt stokk og stein, muligens. En litt tung søndag påfølgende. Ja. Men veldig gøy å prate med alle kjendisene som var nominert. Veldig gøy, flotte folk. Og det var gøy å feste med kjendisene også. Jeg synes vi skal ta folk gjennom en høydepunktspakke. Vet du hva? Jeg synes dette skal være Gullruten spesial, fordi det var så gøy faktisk. Ja. Vi bare kjører i gang. Du skjønner det at jeg er glad i solbriller, ja. Og du er jo raske briller-eksperten. Jeg er raske briller, ja. Så jeg har tatt med meg noen briller, så jeg skal tenke at du skal rate de raskeste brillene jeg har. Ok, vi starter med liksom de mest basice. Det er kanskje det jeg bruker sånn på en solskinnsdag i Bergen, som ja. I dag. Det, altså, det kledde antrekket er veldig, ja. Veldig, veldig. Du ser ut som du skal rett ut på Sunset Boulevard i LA med de der. Terning. Men litt for... Terning på rasket. Terning 5. Neste. Neste er... Jeg er spent på hva som kommer her nå. De her er ganske raske, vil jeg si. De ser raske ut, synes jeg, da. Der snakker vi. Det var raskt. Det der er Kim K. Gå og legge deg. Er det det? Er det sekseren? Ja, det er oppå sekseren, altså. Men de er raske. Da traff du sekseren allerede på... Du traff sekseren allerede på andre forsøk. Da er det min tur, da. Jeg har mine favorittbriller her med meg. Jeg vil gjerne høre din vurdering. Jeg hater det. Ja, få se det. Tenker du om disse? Det er sånn fatteren har på seg når han er ute med båten alene. Det er helt sinnssykt raskt. Nei, det er det overhovedet ikke. Det er noe av det verste jeg har sett. Er du 45 år? Jeg er jo fortsatt bare 25. Han går rundt med det. Men det der er ikke greit. Du må jo legges inn for det greiene der. Det går ikke. Du har jo nesten hevdet tidligere at du blir rask med nesten hvilken som helst par briller. Er du rask nå? Nei. Nå får jeg 25 fot daycruiser, og høytrykksspiller får jeg nå. En dag på sjøen er ikke feil det? Nei, det er det ikke. Men et par år til så skal jeg begynne å være mye på sjøen. Men det lover meg at du aldri bruker de brillene der da, uansett. Nei. Det er den treige broren til han Neo fra Matrix. Du skal få et tilbud av meg. Du skal få lov til å bruke disse kveld. Og når du da går opp på scenen skal du få lov til å ha dem på. Men det er aldri i verden. Det kommer ikke til å skje. Det er det dårligste forslaget jeg har hørt. Ja, ok. Fullstendig enig. Hvor er Truls i kveld? Nei, han er hjemme. Han er i ferd med å bli pappa for første gang i livet sitt. Og da tenkte jeg at det trenger vi ikke krangle om, fordi det er det største av alt. Da er det kanskje ikke rød løperen man vil stå på da? Nei, det er ikke det viktigste. Nei. Rød løperen er ikke det viktigste. Og selv om vi har kranglet litt i forhold til at vi har jukset litt med kampskjell i Lofoten, det er bare tullball alt sammen. Vi har ikke kranglet i hele tatt. Vi har det fantastisk sammen. Kanskje i løpet av de timene vi står her nå og snakker sammen, så blir han plutselig pappa. Oi, og det er jo mirakel. Det er så på så nærmere. Det er i dag. Det er i dag, ja. Det kan skje i dag, i natt, i morgen, vi vet ikke enda. Er det fadder Eivind Hellstrøm jeg står her og snakker med nå? Ja, det håper jeg virkelig. Ja. Hvordan har Truls vært i det siste? Har han virket glad og happy? Det er jo hans første. Han har vært veldig happy, og jeg er sikker på at nå har vi jo vært ute og reist litt igjen. Og uansett hvor vi er i verden, så opplever vi fantastiske ting, og vi finner på, vi krangler, og vi er uenige om mange ting. Men når alt kommer til alt, så funker det utrolig bra, fordi vi er glad i hverandre. Ja. Og når du ser han og humøret hans, da blir du fristet til å prøve pappatilværelsen selv? Nei. Ikke sjans? Holder å være fadder? Nei, altså, det holder jeg massevis. Ja. Ja. Onkel fadder. Hellstrøm. Onkel Hellstrøm, det holder jeg massevis. Du er en av mine store favoritter. Jeg, min også. Men jeg kan si det. Og vi er utrolig nysgjerrig på neste sesong av Parterapi, og jeg møtte deg for 2 måneder siden, og da kunne du ikke si så mye. Nei, jeg kan ikke si noe nå heller, men jeg kan si at vi har basert en av de nye karakterene på noen som er her i kveld. Er det Petter og Vendela? Kan ikke si. Jeg håper nemlig at Petter og Vendela, at de kan være med. Ja, det... Det hadde vært veldig gøy. Jeg er enig. Det er masse gøy der. Litt sånn hemmelig informasjon på øret her, skjønner du. Og det er at Bård, han skal sitte og se på fotballkamp. Bård, hei. Stemmer ryktene om at du skal sitte og se på fotballkamp under sendingen? Ja, det er da. Stemmer nok det. Det er spilt i 39 minutter, så det er, og skal jo bare 90 minutter da. Da bør det være en ganske stor kamp da, for at det skal forsvare det at du sitter og ser på nå. Hva synes du om at det er Leeds Derby, og vinneren kan rykke opp til Premier League og få 1 milliard kroner? Synes du det ikke er så viktig? Det er viktigere hvem som vinner barne- og ungdomsklassen i nytt på nytt, og hvem som vinner beste programleder.
den er hard. 1 milliard kroner. Hva hadde du gjort hvis du vant 1 milliard kroner, Robert? Da hadde jeg gitt det til Leeds, så vi kunne kjøpt spillere. Det er jo utrolig synd da at Derby ender opp som seierherrer i kveld. Nei, jeg vil satse på ikke det skjer. Tar du med deg inn i salen? Ja, jeg kommer til å gjøre det, men jeg har skuttet av lyden. Ja. Kommer du til å gjøre det diskret, eller? Nei, det er det som er så vanskelig, for det er så harrig å se på fotballkamp, så jeg skal gå en runde med meg selv og finne hva jeg skal gjøre. Så du er enig i at det er harrig? Ja, jeg synes nok det, altså. Det er jo harrig å liksom pynte sammen og likevel sitte sammen. Har hjulpet hverandre med antrekkene, eller? Ikke så veldig. Nei, jeg visste jo ikke hva Vendela skulle ha på seg. Hun bestilte noe greier og gjorde sin greie, så jeg tenkte, vet du hva, litt sånn som bryllupsdagen, liksom. Jeg vil ikke vite hva du skal ha på deg. Og så endte det opp, vi faktisk matchet hverandre, da. Det verste, det kunne faktisk vært et bryllup her også. Det er hvit kjole, og så... Jeg sa det da jeg kledde på meg, oi, det her kunne jo faktisk kanskje vært en brudekjole. Man vet aldri hva kvelden ender med, sier jeg bare da. Nei, man vet aldri. Alt kan skje på gulruten. Plutselig har det skjedd i løpet av kvelden, på en norsk eller noe sånt, man vet aldri. Hva betyr denne fristen for deg? Det ble litt flaut, det ble sånn rørt kanskje, men det prisen, ja. Si noe morsomt nå, da. Den prisen handler jo egentlig ikke om meg i det hele tatt. Så det handler om de som var med på hjemme. Beklager, det er veldig flaut med gråtingen. Det er veldig nødt til å klippes bort. Det er mye mer, bare på X on the Beach man skal gråte. Men det handler om at de som har vært med å stille opp og dele historien sin, da, fordi vi snakker sabla masse om åpenhet nå. Men jeg tror vi glemmer at det koster noe for dem som har stilt opp. Det er veldig mye hemmelighet fortsatt. Veldig mange som later som man har det bra, og som ikke tør å være til bry. Så jeg håper jo da at det kan bli lettere å be om hjelp. Og jeg håper også at man kan fjerne stigma blant etterlatte, egentlig. Så jeg håper egentlig bare at man tør å ringe til en venn. Så var det jeg ble gjort av, ikke av meg selv. Jeg hadde aldri forventet det her. Aldri. Herregud, for jeg... Det er litt så takk alle rundt meg. Produksjonen, vennene mine, familie, alt. Fy faen, jeg er helt... Jeg er sjokka. Hva faen skjedde? Som du har vunnet gulruten, hva er ditt neste på en måte, mål? Hva er det neste ting du skal få til? Lyst gjerne i USA, ass. Hva gikk gjennom hodet ditt da navnet ditt ble ropt opp? Ja, det har ikke gått opp for meg. Jeg gråter. Jeg er helt sjokk. Hvorfor betyr dette så mye? Det er jo sykt. Er dette det største du har opplevd? Ja, det er bedre enn sex, jo. Bitch, hør her. Du er stygg, du er feit, du er bleik, bla bla bla. Gulruten vel overstått? Vel overstått. Et år til neste gang? Et år til neste gang. Kanskje greit, men det holder en gang i året, føler jeg. Vi trenger et års tid på å lade batteriene. Hvem synes du det var gøy til å møte? Kanskje Nicolai Ram, for han kjenner litt, og han leverte bra. Ja. Selv om han slakta brillene mine og likte dine. Ja. Jeg synes det var veldig gøy å møte Petter og Vendela. De er skjønne folk. Norge svar på Kim K og Kanye, som du kalte dem. Jeg synes det. Ja. Veldig godt forklart. Og svarte de til oss? Nei, ikke noe vi tar opp her. Men det er vel bare å se videre frem mot neste uke. Det er jo gode tider i vente. Det er jo det. Paradise-finale snart. Det synes jeg er veldig spennende. Ja, den skal vi dekke med bram og brast. Yes. Tutut!